Nei, for en lang balle i even. Han treffer som regel på 1 av 10 utspark, og det treffer han heldigvis i nå. Så da får jeg tatt ned ballen med haka, som jeg hadde tenkt. Så klarer jeg å orientere meg ganske kjapt at keeper står lengt ute, og jeg ser at han glesnes rygge og gir meg litt tid, så da tenker jeg at det eneste muligheten jeg har å score nå er å prøve å skippe, så det var litt deilig å se den gå i mål. Det var et fint mål, og Adrian også har et vanvittig fint mål i dag, så det, alle mål ligger viktige, så om det er straffe eller om det er åpent mål eller det der, så det, det er ikke så mye å si. Og da har du feiret med å ta ut på litt mer. Ja, nå ryker de, nå er jeg... Jeg har så vanvittig hårskjær, så det gjør så sykt vondt, så det var deilig for det gjør. Ai, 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 det suser inn i nettet.